konkurrentene hadde egentlig overlegent best skli, I hvert fall I mange av konkurransene. I dag var det litt jevnere. Skiene diskuteres, hører vi. Med skibytter og sånn, så blir det mange variasjoner underveis I en femmil. Det mye å berette om. Så det mange da som, eller et par da som runder av femmilskarrieren I Holmenkollen da, som var nær seieren der. Maxim Willek-Janin hadde seieren I lomma I det de kom inn på oppløpet, og også Alex Harvey var selvfølgelig med helt, helt fremme der og ble med fem. Winner of the Kings 50K here at Holmenkollen. How do you feel? Alexander Bolshunov, победитель королевской гонки полтинников в Холменколлене. Как ощущения? Ощущения очень хорошие, и я рад, что здесь я смог выиграть, потому что здесь реально королевский полтинник, так как он очень сложный, сегодня погодные условия сложные. И я рад, что сам справился, и спасибо нашему сервису, он сегодня сработал на отлично. He's very happy and feelings are super, because it's really King 50K, because very hard course, very hard weather conditions. And thanks a lot to our service. They made 120% and skis was super and everything is super today. It's a wonderful Russian triple. Congratulations. Thank you. Her står det med Alex Harvey, som altså har gått sin siste femmil I Kollen. Your last 5K here in Oslo. How does that feel? It's special for sure. It was a really good day for me. Kind of tactical race and good shape at the end, but no, it's special. It's always, I have a lot of good memories from racing here, from, you know, 2011, of course, but a lot of fun 50K, hard 50 kilometers, battling with the body, with the head. But no, it's I think it's a good way to finish for me here. How was the race? I'm thinking about the last round especially. Quite slow, actually, until the church loop, but with small snow falling and nobody could make a big enough difference at, you know, at Frogner Center to hold their lead down the hill. So kind of looking at each other until Willek-Janin started really going on the church loop. And then we kind of got away a group of six or seven guys. Then it started to be really hard, of course, but for everybody, I think. Okay. Yeah, yeah. A lot of people are thanking you for a good and long career. What will you miss the most from here in Holmenkollen? The crowd, the atmosphere, it's just magical, you know. And for us in Canada, we don't see that. You see that for hockey, but not for skiing. So now we feel like we're kings here. Any skiers get cheered by their own name, and it's really special for us. So that's what I'll miss the most, for sure. Thank you. Thanks to you guys. Nei. Alex Harvey altså, som kommer til å savne atmosfæren og folket mest nå når han ferdig som skiløper, og det jo kanskje ikke så rart. Ja, det noe helt unikt å gå I Kollen, og vi så det var god stemning, og spesielt oppe ved Frognerseteren I dag, og jeg tror de fleste som har, jeg tror alle som har gått her I dag har fått også en opplevelse, men for de norske så ble det jo ikke like bra som I VM og som vi hadde hoppet på. En russisk storeslem kan vi si der, og det var måten de gjorde det på, var rett og slett å øke farten mot slutten, gå fortere og fortere og fortere, og de sleit ut de andre, de norske løperne, og Sju Røthe som kommer her så ut og hadde litt tungt på slutten. Må snu meg litt etter løperne her også, men først Sju, vi hørte rykte om at du hadde et fall her på slutten. Fortell hva som skjedde. Når syrenivået I beina så stort at jeg ikke klarer å stå på deg, så datte jeg da. Så det var et gratis Haugen der borte, så jeg var ikke med I kampen om pallplassering, så det var helt mye feil, så jeg var bare utrolig sliten. Du måtte gjøre en real jobb etter skibyttene for å komme deg opp igjen. Hvordan vurdering gjorde du underveis? Jeg følte jeg gjorde ganske taktisk rett. Jeg altså, hadde en plan om å bytte etter 2 og 4 eller etter 2 og 5, og bytte etter 2 og lå bra fremme der når jeg gikk inn i byttefeltet og kom meg på halen ganske fint igjen. Og det var en enorm fordel å ha friske ski, det var det. Og, så nei, jeg følte egentlig at det var mange, mange gode valg, men jeg var bare ikke god nok selv. Jeg. Det under en uke siden femmila I VM. Hvordan har dagene inn mot konkurransen vært? Det var ganske rolig. Jeg var og testet meg litt og fikk pustet litt på en autotest her om dagen. Ellers var det ganske stille og rolig, så jeg prøvde å lade opp så godt jeg kan. Da
Takk skal du ha, Sjurøte. Nå står Alexander Bolsjunov her og får i seg litt næring. Vi skal prøve å få noen kommentarer fra han. Det jo litt utfordrende, så må innrømme det når det fire russere på topp, og ingen av dem har lyst til å snakke noe særlig engelsk. Men vi får prøve ved hjelp av en tolk når han har fått svelt unna litt næring. Det skal han få lov til å ta etter en utmattende 5 mil. So, Alexander Bolsjunov, finally, after a lot of silver medals in the World Championship, he's on the top. How does he feel now? После большого россыпи серебряных медалей на чемпионате мира, ты наконец-то первый. Как ощущения? Ну, во-первых, я очень рад. Рад, что здесь смог победить на таком тяжелом полтиннике. И огромное спасибо нашему сервису и всей команде, которая сегодня сработала. Она отлично. For sure, he's very happy to win here on such hard 50K, in such hard course and hard weather conditions. And big thanks for our service team. They do their best ever. And we are wondering how good it feels for the Russians. They are in the top four to ruin the Norwegian party here in Oslo. Каково ощущать, осознавать то, что сегодня на норвежской земле, в норвежской мекке лыжного спорта русские заняли топ-4. Ну, это очень круто, потому что все-таки здесь, на такой сложной трассе, очень сложно выиграть неподготовленному человеку, поэтому я рад, что наша команда и все, можно сказать, кто должен был сегодня хорошо пробежать, все здесь. For sure, it's amazing. It's cool that here on such conditions, on such course, it's really hard to win if you are not ready, if you are not well prepared. So that's cool that our team and all people who could be enough strong and enough good today, they are all here in the top. So that's really cool. Last question, the overall in the World Cup now, what does you think about the fight against Klabo? Что ты думаешь по поводу битвы за общий зачет с Йоханнесом? Пока ничего не думаю, еще много гонок. At the moment he thinks nothing, because it's still enough races until the end, so he'll just continue to fight. Thank you and good luck for the rest of the season. Thanks a lot. Ja, det var altså Alexander Bolsjunov. Ingenting har vi gjort i verdenscupen. Skal vi ta det først? Ja, det er spennende. Det blir spennende helt til det står en vinner på toppen av pallen i Quebec. Og det er flere renn igjen, blant annet en sprint på tirsdag i Drammen. Og så skal vi til Falun og gå, og så er det Quebec som avsluttes. Så det er riktig at det er mange renn igjen, men den duellen, den lever, for de to har veldig like kvaliteter, så det kommer til å bli spenning om hvem som vinner verdenscupen sammenlagt helt til slutt. Og så er han jo endelig best i denne spurten på en femmil, som er en distanse som henger kjempehøyt for utøverne etter et mesterskap hvor han etter femmila gikk litt lessen over mållinja fordi at han ikke fikk gullet. Hva tror du han legger i det her? Jeg tror det er viktig for Bolsjunov å ta denne seieren. Det er jo femmila i Kollen henger ekstremt høyt, og i tillegg så ser vi at det russiske laget traff veldig godt med ski i dag. De har gjort mye riktig, og de var jo litt irritert på det norske laget etter VM. De har gjort, spesielt Bolsjunov, gjort masse jobb, drajobb, og ikke blitt krona med gull for det. Denne gangen her så lyktes de, og med en taktikk som rett og slett moste konkurrentene. Og vi så ansiktet til Sjurøte forklarte egentlig det aller meste her. Det var en tøff og lang femmil. Det er ikke meningen å snu det bort når du snakker, altså. Men jeg må bare følge med om det kommer noen her. Eirik Myhren også, han er altså på vei. Vi må snakke litt med landslagssjefen om den norske innsatsen. Har han grunn til å være fornøyd? Ja, nå kan du spørre henne, for nå står han her. Myhren også, er du fornøyd med laginnsatsen i dag? Nei, jeg er ikke fornøyd med å ha bestemann som nummer 6. Det er jo for så vidt ikke. Det ble et spesielt løp, og jeg var jo usikker på forhånd her hvor mye vi egentlig hadde, og hvor mye saft vi hadde igjen i beina. Jeg vet jo hva guttene har trent denne uka her, og det er heller sporadisk. De har vært sliten og vært litt trøtt, og det tror jeg vi ser litt i dag. Mange som er lufta har gått litt ut av ballongen. Men hva var på en måte taktikken på forhånd når du visste det utgangspunktet?
taktikken var I dag var egentlig å se litt hva som skjedde. Jeg tror mange av dem som har vært I VM var litt usikre på hvordan den sånn kroppslig kom til å reagere på skirinn igjen. Så vi gikk og var egentlig litt avventende. Selvfølgelig ønsket Johannes å ta flest mulig poeng på toppen. Og så skulle vi nå bite oss fast til bitter end, og det en som klarer det, men klarer ikke helt inn. Så, men alt I alt nå veldig imponert av Mikael Gunnulfsen og Thomas Bucker som med helt inn her. Det gledelig å se at det gror veldig godt bak oss som har vært I VM, og det vi avhengig av. Etter en norsk store slem I VM så kommer altså russerne hit på vår lekebane og tar fire dobbelt. Kan du si litt om hvordan det føles? Ja, det svir skikkelig. Jeg må si det. Skulle gjerne vært med å blande oss inn oppe der, men jeg tror de traff på form og ski I dag. Det så ut som de hadde veldig gode ski, og det de gjør på slutten her sterkt. De er sterke, og Bolsjunov som tar rubb og rake på toppen og så på toppen her I mål det imponerende, og vi hadde den på blokka før start I dag han ser ut som en tåler å gå mye skirenn, han gikk jo 6 renn I VM og gikk 5 mil der andre, men det bit mer på oss da, tydeligvis enn, kanskje gullfeiringen tok på mer for oss enn sølvfeiringen for han. Du, det lenge igjen av sesongen, og Bolsjunov jo en hard nøtt å knekke I sammendraget. Det mye å kjempe for. Hva tenker du nå inn mot de resterende avgjørende helgen? Ja, det her det ikke avgjort på ingen måte. Det kjapp hoderegning fra meg. Det rundt 50 poeng mellom han og Johannes I totalen, og det absolutt mulig. Vi skal til Drammen og gå en sprint, og sist jeg sjekket så Johannes en ganske god sprinter, så jeg tror han... Men han avhengig av å gjøre det bra. Han også, det helgen som igjen. Jeg tror 15 skøyting I Falun en distanse som kanskje ikke passer noen av dem to sånn superbra. Og så jeg skal jo til Kanada og kjempe mye poeng på slutten. Så det dem som klarer å være på I hodet og gjøre riktige ting og holde seg sykdomsfri nå mot slutten som kjennes til å komme best ut av det her. Og, så skal vi gjøre alt vi kan for at det skal være Johannes. Vi gleder oss til avslutningen. Takk skal du ha, Erik. Ja, Jan og Torgeir, det skal bli litt russiske jubelscener her nå. Ja, det vil jeg tro. Dette var en enorm dag for russerne. De følte at de hadde litt stang ut I VM. Jeg tror Nossum var innom litt poeng her, nordmennene. Var litt mette og veldig glad for suksessen I Seefeld, som var stor. Russerne følte liksom at det var litt stang ut hele veien. De hadde bommet med ski et par dager. De gjorde noen taktiske feil underveis. Ikke minst Bolsjunov her, som tauet Røthe til gull på 3-mila, som startet opphentingen av Holund for sent på 5-mila. Han ville mer enn de andre I dag, og fremstyr som en fantastisk skiløper. Han jo god på 5 mil også, I tillegg til å... Han har hele spektret I langrenn Bolsjunov. Overtok da ledertrøya I verdenscupen. Leder nå med 49 poeng etter hvert over 70 poeng bak Johannes Østflot Klæbo før dagen I dag, så det var tett på maksimal uttelling. Russland da, som kom først inn I femmilshistorien her litt opp på 50-tallet. Det har vært langt mellom seirene for Russland på nettopp femmila I Kollen. Pavel Kolchin vant jo I 58, Alexei Prokhorov I 93 og 98, men de har ikke sånn historisk sett hatt så godt tak på Kollen femmila. Men når de først slo til, så gjør de det til gangs. 4 mann øverst. Ja, det var voldsomt. Og to av disse var jo også på pallen I OL I fjor da, på samme distanse. Larkov her nærmest, Bolsjunov I midten. Og Vilek Sjanin som avslutter karrieren her. Ble jo hyllet etter målgang, og det har ikke vært I nærheten av pallen tidligere år. En sjetteplass det beste han har fått til. Nei, traff ikke helt av med 15 kilometer I VM. Mange var litt overrasket over at han fikk gå 15 klassisk I VM. Mange ville nok heller gi han en friplass til 5 mila I skøyting, men russerne valgte det annerledes. Hans Majestæt Kongens Garde skal spille opp. Og det sjelden vi ser en seierspall I internasjonal langrenn uten en eneste nordmann. Det opplever vi I Holmenkollen akkurat nå. Gracias.
Majestet Kongen, skipresident Erik Røst og Oslo-ordfører Marianne Borgen. På pallen I klassisk tidligere. Dette hans beste kollen 5 mil. Bronse på 5 mil av OL I fjor, så det ikke noe overraskelse at Larkov topp 3 her, tross alt. Ja, Maxim Willer-Sjamin I sin 11. kollen 5 mil, så blir han nummer 2 og gjør sin beste. Og har gitt Petter Northug kamp til døra flere ganger på lange løp, ikke minst her I kollen. I dag ble han slått av sin egen landsmann. Etter 4 sølv I C-felt og VM, så kom det en stor seier for Bolsjunov. Født nyttårsaften 96, han altså den yngste femmilsvinneren I Kollen-historien, Alexander Bolsjunov. Enda yngre enn Pietro Pille-Kotrer vant her I 97. Og han god på sprint også, så han kommer til å gi Klæbo en kamp I Drammen også på tirsdag. Men der skal vel Klæbo tross alt slå tilbake. Får vi tro. Erna Solberg har vel titulert seg som gratulasjonsminister under VM I Seefeld og fortsetter den tradisjonen her. Denne gangen det russerne som får gratulasjonene. Må jeg si det var imponerende femmil som Alexander Bolsjunov gjør. En ting at han tar alle spurtpoengene underveis og vinner til slutt, men han går også så nydelig klassisk på ski på distansen at det han litt skoleboka han også, men bommet helt på skivalget da på 15 kilometer I VM. Og overtar da den gule trøya. Den fantastiske innsatsen da, at han også orker femmila helt på tampen her etter 6 renn I VM, det utrolig godt gjort. En av de som tåler å gå flest konkurranser, både fysisk, men også mentalt, ser vi. Man orker å mobilisere om og om igjen. Har nå en fin mulighet til å vinne verdenscupen sammenlagt for første gang. Ja, den kampen blir jevn og tøff. Alexander Bolsjunov eller Johannes Høstflot Klæbo vinner verdenscupen sesongen 18-19. Ja, det langt ned til neste, over 300 poeng til neste løper som Sjur Røthe har fått før dagen I dag. Skal trene rolig et par dager nå og prøve å klemme til I Drammen igjen på tirsdag. Før turen går til Falun, hvor det en lørdag og søndag. Som Bolsjunov sa I intervjuet, han tenker minst mulig på neste renn, og det tror jeg nøkkelen sånn det nå. Det av og på, slapp av og føle deg råtten imellom, og så bare skru på knappen igjen når rennet går. Man må hvile så mye som mulig mellom slagene nå. For tilskuerne som har kommet hit til Holmenkollen. Kanskje ikke først og fremst på grunn av de norske prestasjonene, men det har jo vært et meget artig skirenn. Ja, det har det. Og det en femmil. Det en legendarisk distanse I langrennssammenheng, og det har det også vist seg å være I dag. Det ble et spennende løp, et hardt løp for løperne, og god stemning, må vi si, ute I skavene I dag, og det akkurat sånn det skulle være. Så ble det jo da en russisk oppvisning på slutten, hvor de virkelig satte så stor fart at det var bare de russiske løperne som klarte å være med. Samtidig har vi fått noen norske rekrutter som har gjort det bra. Mikael Gunnarsen, som for eksempel blir tredje beste norske, det kjempeimponerende, og det viser at det går til Norge.
Norge, og det kommer mange unge løpere opp og frem, og få muligheten til å være med her, det tror jeg en glede. Så vi kommer nok til å bite bedre fra oss med våre gullvenner fra Seefeld, men de var nok litt for sliten I dag. Vi har stått og speidet etter både Martin Johnsen Sundby, som altså ble beste norske, og Johannes Høsflat Klæbo, som kom utenfor topp 30, ingen verdenskupppoeng på slutten, som altså mistet ledertrøya til Bolsjunov. Vi må henvise dere til NRK.no, og så håper vi at vi får snakke med han, sånn at vi kan vise dere intervju med han etter hvert utover dagen. Men det skjer så mye I dag, så vi må bare videre. Snart skal vi ha kombinert langrenn her I Holmenkollen, men før det så tar vi en tur til Kranskagården, og første omgang av storslalomen, der Henrik Kristoffersen var I aksjon. Sendingen sponses av Forbrukslån og kreditkort fra Remember. Isolasjons- og akustikkløsninger av steinull fra Parokk. Og JM VIP, kundeklubb for kjøp av ny bolig. Ja, på disse bildene som vi ser bak startlista, så det fortsatt litt grann